Vi nordmenn spesielt utsatt for hudkreft. Vi generelt bleike, og på den måten sårbare for skadelige virkninger av sola. Og vi smører oss for lite. Alt for lite. Det viktig å bruke solkrem, særlig nå etter vinteren med blek vinterhud, for å unngå solforbrenning. Og da det viktig å bruke den nødvendige mengde. Altså det hovedfeil vanligvis. Det forholdsvis mye. Altså for smøring av hele kroppen det nødvendig å bruke, avhengig av størrelsen, 35-50 milliliter. Og det må gjentas annen hver time. Det betyr en voksen person trenger en flaske solkrem hver dag. Altså det betyr en familie, to voksne, to barn i ungdomsalder trenger 4 flasker per dag. Det 60 flasker i en 14 dager Spania. Det gjør ingen. Og det betyr den solfaktor som står på flasken, det ikke mulig å oppnå den faktoren. Man skal bruke betydelig mer enn man bruker fuktighetskrem. Så vi får en slags falsk trygghet? Det absolutt en falsk trygghet, og tanken med solkrem egentlig å forebygge hudkreft. Så, og en person som solbrent vanligvis etter 10 minutter, når de bruker en høy solfaktor, de solbrent etter 5 timer. Men den skade etter 10 minutter uten solkrem og den skade og kreftrisiko etter 5 timer med solkrem det samme. Altså det ingen beskyttende effekt. Altså det betyr tanken ha mulighet å være litt lenger ute enn uten solkrem. Men man skal ikke vente hele tiden til man solbrent etter 5 timer. Ja? Altså de som jobber i hagen 3 timer, har en god kreftforebyggende effekt, men når de sitter på terrassen 3 timer etterpå, det ingen effekt lenger.